Hallo alle sammen, Migmar her igjen, og velkommen tilbake til Far Cry New Dawn. Her står jeg i en outpost som jeg har frigjort. Jeg trodde det var rett bak meg, men det var fjell. Her, vet du, det var så stilig. Ordentlig sånn, litt, minner meg litt om sånn Thunderdome fra Mad Max, egentlig. Bortsett fra, på en måte ikke. Det ga ikke noe mening. Men rundt omkring på kartet så er det jo masse sånne outposts som man kan frigjøre fra Highwaymen, ikke sant? Og det er litt sånn stilig, fordi da får du belønninger og greier. En ting man kan gjøre etter man har frigjort sånne outposts, det er, skal vi se, her er det vel. Scavenge. Da får du en del materialer, men det som skjer er at Highwaymen, de tar over outposten igjen. Det du kan gjøre da er å prøve å ta det over igjen, men da er fiendene vanskeligere. Men belønningen er desto større. Så det lønner seg å gjøre noen ganger. Men jeg har ikke gjort det enda, men det kommer jeg sikkert til å gjøre etter hvert. Men det vi skal gjøre nå, er å finne bestemor. Vi skal dra og lete etter bestemor. Og bestemor, hun er 300 meter den veien. Nede ved elva, tror jeg. Så vi skal finne bestemor. Og håpe at vi ikke treffer på stygge mennesker. Som jeg nevnte forrige episode på slutten her, så er jo bestemor Nana, er jo en snikskytter. Hun har en snikskytterifle, og hun er tydeligvis den beste da, i hele Montana. Og det kan hjelpe meg ganske mye, men hun har også en, altså det jeg ble fortalt, er at hun har en sånn, hun har satt opp en sånn skytebane. Så jeg må sikkert vise meg, der er hun i gang, vet du. Jeg må sikkert vise meg verdig til å få hjelp av hennes. Så jeg ser for meg at det blir mye sånn target practice og sånn igjen nå. Hei. Wow, look at your face. I got veins on my ass older than you. I don't know what you're thinking. She's got the body of a 30-year-old, but a face like a scrotum that got left out in the sun. But whether you believe it or not, you're looking at the best shooter in what's left of this miserable planet. You can call me Nana. Nana. If you're looking for a partner to teach those no-good highwaymen a lesson, then I'm interested. Oh, but you don't get my help for free. I set up a shooting range out here to keep my skills sharp. Show me what you're made of. Okie dokie. Impress me, and I'll tag along while you teach these masked whippersnappers a thing or two. Whippersnappers. Okay, la meg skyte. Det er sikkert her. Okay, så det her minner meg veldig om et mission som også var i Far Cry 5, som også var en skytebane. Jeg måtte skyte noe greier for å vise meg verdig eller noe sånt. I can do this. I can do this. Det var sånn cirka like lett som jeg husket fra Far Cry 5. Åh, jeg må gjøre det flere ganger, ja. Ok. Skal jeg tatt den der i stedet, jeg tror? Kanskje det er flere... Kanskje jeg slipper å reloade så ofte? Vet du hva? Men da tar vi og legger fra oss den. Sånn. Ja, fordi her har jeg uendelig med skudd, ja. Hadde jeg bare visst det litt før? Ok. Da starter vi med den her oppe, og så jobber vi oss nedover. Sånn. Sånn. Ja, den beveger seg. Ja, kom igjen da. Jeg må reloade. Ja vel. Det er greit det. Det er greit det. Nei, nei, nei. Nei, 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 nei. Ok, det var litt mer utfordrende da. Det begynner å bevege seg og greier. Kom igjen da. Kom igjen da. Nei, men. Nei vel. Da kan du drite. Sånn, nå ser vi da et typisk eksempel på hvor god jeg er til å skyte. Jeg dreper meg selv. Hvor er den siste? Det er en igjen, er det ikke det? Hvor er du? Hvor er du? Der! Ok, dens andre runde gikk jo skikkelig dårlig, men det er greit. Nice shooting, Tex! Seeing someone good out here is a breath of fresh air. But I got something for you only I could crack. Aha. You climb up that silo and wipe your feet, mind you. And get a better vantage, nice and high.
I'll send up some balloons as targets. Oh, ja. You wouldn't believe the squeaky wheels I had to grease for the helium gas. Er det en metafor? I don't want to know. In all the years since the dust went up, I'm the only one that's been able to get them all. Ok, frem til nå da, selvfølgelig. Fordi nå er jeg her. Bestemor skal imponere bestemor. Herregud, skal vise deg hva jeg kan. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvilken skal vi begynne med? Skal vi starte fra venstre? Ja, vi gjør det. Sånn. 2, 3, 4, 5. Seks, sju, åtte, ni, ti. Er hun den eneste som har klart det der på 17 år? Ish. Ok, er du fornøyd nå, Nana? Kan... Oh, yes. More than I expected. Yeah. And when there's too much spark, oh, that's how you get wildfires. How about we try something trickier? Er ikke fornøyd ennå. After all, balloons and helmets don't shoot back, now do they? Nei, det er jo sant da. Oh, try this one on for size. Skal jeg skyte deg nå da, eller? Det blir jo sånn. Oh, ja. Nana, du er helt gæren. Du er helt crazy. Det er bare fint at de tåler så sinnssykt mye de der tingene der, da. Jeg begynner å angre litt på at jeg tok kontakt med Nana her, altså hun er jo helt klin gæren, jo. Helt klin gæren er hun, Nana. Fullstendig. Fullstendig. Kan du dø, eller? Fader, eller? Det er liksom ikke en måte på mye du skal tåle, eller? Den overlevde ikke, i hvert fall. Kommer de opp, eller hva er greia? De har sniper i dem også. Der, for eksempel. Ok, da bytter vi til den. Men hva er det du gjør her, da? Jeg slår deg. Jeg trodde jeg kunne slå den i ballen, men det gikk ikke så bra. Ja, men slutt å slå meg. Bruker vi medkit? Vet du hva? Er det flere? Nei. Nana, kom tilbake hit. Du er den mest gærne gamle dame jeg noen gang har møtt. Du gjør meg føle varm med håp for fremtiden og all den bunken. Gotta admire them that can improvise in a tight spot. Cause courses is easy. Targets that don't scurry around are honey cake. Now, moving targets. Oh, loud, rude, hyper-violent, disrespectful hooligans. Those are some targets. You? Why, you're sharp, quick-witted, and a lightning shot. Quite the combination to have in a respectful young person. I don't see it too often these dusty odd days. Everyone needs someone looking out for them out here. Even me, once in a blue moon. You consider me part of the family. I'll look after you, kiddo. Maybe I'll collect some more highwaymen skins for the quilt I'm making. Oh, you'll never know if I'm kidding. Somebody's recruited Nana to work against us. Nana's a real cool old lady. I was honestly hoping she'd come hang with us. Shit. Så tvillingene er ikke særlig fornøyde med at jeg har rekruttert Nana til mitt lag. Hva skal de gjøre med det? Kom også og angripe Prosperity igjen? Jeg tror ikke det, du. Jo, de gjør sikkert det, vet du. Det er helt sikkert det de kommer til å gjøre. Det er bare min feil. Men uansett, Nana er jo greit. Hun er drit... bil. Hun er dritgod til å skyte, men dægern for en batshit crazy dame. Ja, ja. Ok. Se hva Timber akkurat fant. Her sitter folk og lusker i buskene, og tror at jeg ikke ser dem.
Men jeg ser. Åh, jeg ser. Ok, takedown. Jeg kunne ikke takedown, holdt jeg på å si. Hvorfor kunne jeg ikke det? Hvorfor kunne ikke jeg ta sånn... Åh, ja, perklocked. Det har jeg glemt. Vent litt, 2 sekunder. Ikke sant? Jeg må oppgradere for å ta takedowns på høyere... Altså, fiender med høyere nivå. Så må jeg oppgradere her sånn. Men det jeg lurer på, kan jeg ha en andre kompis, companion? Kan jeg låse opp sånn at jeg kan ha en companion til, kanskje? En companion? Det ser ikke sånn ut, men da kan vi i hvert fall ta den der takedown-saken her, da. Det må vi jo ha. Kan vi ta... Vi tar den andre også med samme, vi. Og den der kan vi ikke ta enda, fordi at, du vet, Master Finder har ikke jeg lyst til å prøve meg på enda. Ja, ja. Greit. Men da har vi fått en bestemor på laget, og det er jo alltid kjekt. Ulv. Varulv. Du verden, nå må jeg gi meg. Men jeg skulle til å si at det jeg trenger nå er etanol, og det kommer jo der. Og jeg vil ha den. Hvis ikke jeg kan ha den, så skal ikke du ha den heller, for å si det sånn. Jeg ødelegger hele den bilen. Hvis ikke jeg kan få den, så skal ingen ha den. Men nå stopper han. Kan vi se her? Kan vi se her? Ja, moving targets igjen, altså. Nana har ikke lært meg en dritt. Oh. Oi, imponerende, du falt ut av vinduet. Hei, hei. Han der har ikke sett meg i det hele tatt. Sånn. Har ikke noe å se på, så jeg... Luti, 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 luti. Vi må lute litt, vet du. Luti, luti. Ikke spis... Timber, ikke spis den der. Du vet ikke hvor de har vært den. Kom igjen. Boobertrap, boobertrap. La oss komme oss ut, la oss komme oss ut, la oss komme oss ut. Timber! Timber, hva var det du trykket på inni der nå? Bilen eksploderte. Altid greit å ha noen andre å skylle på enn seg selv, vet du. Men har vi sjanse til å få den bilen her tilbake til Prosperity uten at den eksploderer, tror du? Jeg kan reparere den! Det glemte jeg. Sånn, sånn reparerer man biler, folkens. Man bare holder en sånn blåselampe på den helt til den er fiksa. Sånn, da tar vi den. Da skal vi automatisk få waypoint til Prosperity, skal vi ikke det? Kommer du... Du kommer kanskje ikke inn her, du? Jo da, det gjør du. Hei, hei. Skal vi se. Vi kan bare dra til... Vi kan bare dra til nærmeste outpost. Det er bra. Det er egentlig litt fint at vi slipper å dra helt til Prosperity, fordi det er et stykke. Det var det jeg kjørte på. Åh, ja, ok. Skilt. Kommunen får ta seg av det. Ikke min jobb. Åh, nei. Har ikke tid til dere nå. Har ikke tid til dere nå. Vær forsiktig. Jeg har viktig last her, ok? Den lasten her kan eksplodere hvis dere ikke... Ok, nei, nei, nei. Vet du hva? Stopp. Vi må ut og ta dem, rett og slett. Vi må ut og ta dem. Sånn, ja. Mye enklere, vet du. Var det flere? Ja, det er en baki der, men nei, det driter vi. Ja, vi får reparere igjen, da, se. Ta mye skade når du driver og skyter på en bil som er full av eksplosiv gass, altså. Hørte du hva hun sa? Hun sa at du skulle spise ansiktet til Timber. Det. Der går grensa, altså. Du der borte også, legg deg ned. Sånn, er vi ferdige da? Kan vi dra da? Ja. Der er destinasjonen vår, vet du. Ja. Her er ikke noe problem. Altså, er det en ting jeg kan, så er det pakkeleveranser, altså. Hallo, folkens. Jeg kommer med etanol. Det er viktig. Viktig med etanol. Eptanol, faktisk. Det er viktig med etanol. Ja, lære å kjøre. Det er ikke jeg som kjører engang, så... Jeg tror jeg kanskje skal ta over kontrollene her, fordi jeg stoler litt mer på meg selv enn på en autopilot. De siste meterne vi skal. Hei, hei. Leveranse.
75 etanol. Det vil si at vi har 461. Hvis jeg får 500, så kan jeg oppgradere våpen, altså workbench, der hvor jeg lager våpen, kan jeg lage enda bedre våpen. Da kanskje jeg kan få en enda bedre, eller jeg vet at jeg kan få en enda bedre sniper enn denne her, fordi jeg er litt, altså jeg er litt lei av at jeg må reloade etter 4 skudd. Jeg vet at jeg kan lage en annen med lyddemper som har 10 skudd i magasinet, og det er enda bedre. Hey, this is Felony. Like Felony? I got a bunch of my life in a box that's teetering over the hole into hell or something. Might not live out the week, but it's cool, you know? Okay, Celine. Eller Celony, sorry. Celony, like Felony. Greit, vet du hva? Vi skal dra opp oss og finne deg, vi. Du kan sikkert hjelpe til på en eller annen merkelig måte. Du kan sikkert gjøre deg til nytte nede i Prosperity, du vet du. Ja da, vi finner ut av det. Men to kilometer av veien. Greit, men det tar vi neste gang. Så da skal jeg bare fortsette nå og spille inn flere episoder. Sånn som jeg sa forrige gang, sa jeg det forrige gang. Ok, jeg bare fortsetter med det nå. Men, denne episoden er ferdig. Så tar vi og redder Celony neste gang. Jeg vet ikke hvorfor jeg holder på så veldig mye med hendene mine akkurat nå. Men det er bare sånn det er. Noen ganger så er det viktig å gjøre det, ikke sant? Det er jo ikke viktig det hele tatt. Noen ganger, eller jo, noen ganger så... Never mind! Takk for at du så på denne episoden der vi traff verdens mest gærne bestemor og hentet en tankbil. Så da ses vi neste gang, og ha det bra!